Skål, bygdeborgen. Skål. Nå kan du hvile fram til vinteren. Stille og fredelig på en lang fredag. Skål da, Eikeren. Nå hadde det faen meg blitt varmt i vannet ditt. If you want Apetur merchandise, you can go to apetur.com or see a link in video description. I'm sorry about this immense commercial pressure. Skål!